Lykke til Power Ground. Åh, det var vondt gjort. Det var vondt. Eller, jeg var kanskje ikke så veldig dumt i den. Halla, hjertelig velkommen til Bikkedal. Mitt navn er Fredrik El Norvin, og det er utrolig hyggelig å se deg. Og hjertelig velkommen til Fortnite-galskapen. I dag skal vi ta og utforske yachtene som ligger et godt stykke unna mappet i Fortnite. Det setter å bli veldig spennende, og er det virkelig verdt å dra hele veien dit for å få tak i et mythic våpen, en assault rifle? Det er jeg virkelig spent på å finne ut av. I alle fall, før vi starter gameplay, så ønsker jeg å gjøre oppmerksom på det at jeg har en pågående giveaway på dette PlayStation Store-gavekortet på 200 kroner. Alt du trenger å gjøre er å bruke North Window i itemshoppen, siden jeg lever av YouTube nå. Altså, YouTube er fulltidsjobben min, derfor setter jeg utrolig stor pris på om dere ønsker å støtte meg med å bruke koden min. Så når du har brukt koden, så ta gjerne og skriv i kommentarfeltet at du bruker koden, og husk å legge en tommel opp på videoen der. Så battlebussen den dro et godt stykke unna, derfor så er jeg superspent på å se om det virkelig kommer noen her nå. Jeg hører i alle fall at det er en person, jeg har en person som er rett under meg. Den er grei, jeg skal bare ta og hitte the lower deck egentlig, hvis jeg bare klarer å komme meg dit, så blir jeg veldig, veldig happy. Og det gjør jeg nylig, får tak med han her. Åh, der var han ut, nydelig. Nå vet alle for det. Ja da, det er litt rolig, kompis, det er litt rolig nå. Så hvis jeg klarer å komme på dekket her nå, og så skal vi se, croucher, eller croucher ikke? Skal vi se hvordan skal vi gjøre det her da? Sånn kanskje? Der er det nylig, 237V. Visste ikke ingenting. Der er herlig. Problemet er ikke han der da. Problemet er jo andre bottene som er. Dette er jo en veldig åpen plass også. Det er jo det på en måte jeg synes som er skummelt. Altså, AR er så shit, ass. AR er så tåke. Jeg gleder ikke. Så hvis vi får med oss den her da, og får med oss den her nå, så blir jeg veldig happy. Der da, bare kom av til meg, Det går fint, Så vi har i alle fall kortet. Den er grei, den er good. Her er ingen, takk for det. Fy flate hvor mange skulle jeg kjøre på den der. Å fy flate. Altså, var det en luring også? Jeg ser sjokken, han ventet her helt fra starten her. For han visste at jeg kom til å jage den der. Æsj, jeg setter virkelig går an. For den luringa. Ok, den eller den der, kan ta medkit da. Nå ble jeg litt skuffet, skal vi skjønne dette her, vet du. Ok, her har vi meds. Ikke meds, men her har vi shield, hva hadde jeg tenkt å si. Der. Sånn, og så kjører vi på med den her. Og så tar vi bare det andre, og så stikker vi av. Så da er det egentlig bare å komme seg vekk, egentlig enkelt greit. Det var bare oss to som også landet her, så det er faktisk helt greit. Battlebussen dro et stykke unna, så ventet jeg til det skulle være skikkelig fest der også. Det gjorde virkelig ikke det. Vi får se, jeg tar med skissene som i alle fall er på veien. Nydelig, enda et medkit. Det er konge. Det var egentlig ikke så veldig nødvendig, men det går fint. Vi overlever, vi har nok i alle fall. Spørsmålet her er jo egentlig, er det verdt å dra til yachten for å få tak i den her? Er det? Altså, du får jo tak i alt det andre, skal vi si. Altså, du får jo tak i på en måte sånn alt det vanlige av shield, du får tak i våpen. Altså, du kommer til å få et bra starter gear, men det gjør du på alle andre plasser uansett, i alle fall hvis du er... Hvis du har alt for deg selv, og i alle fall har en god del folk. Altså, jeg kan sende ut av det her med bare en enkel og grei... Eller faktisk ganske skuffende faktisk også. Men det er bare skuffende blå, grønn pumpe liksom. Ok, hvis jeg får få med å ta med den der, så blir jeg ganske happy. Skal vi se, sånn, alt det har vi tenker jeg. Nydelig, den jobber på toppen her, og så bruker vi lunsj på etterpå. Nei. Ah, ok. Åh, gi meg bigfight da, gi meg bigfight. Oh, hei. Er det defis? Et nå. Åh, den er luringen her, ass. Kom med et, da. Thank you. Jeg hadde ikke akkurat så mye bedre-shotgun heller. Jeg fikk den ut, og det var egentlig det jeg ville. Jeg bare ventet på editen fra han selv, egentlig. For det så ut som han hadde kommet av editet, liksom, i alle fall veldig, veldig snart. Men gjorde han ikke, han ventet, og det respekterer jeg. Jeg skulle egentlig ta og bruke den her pupen i stedet for, og så... Altså, skyte den. Jeg har hørt en eksplosjon her. Det gjør jeg. Nå hører jeg også en eksplosjon.
Oi, jeg traff på desk. Så ikke mye, men det går fint. Vi traff en. Det beste. Nei! Nei, tåker min sniper, ass. Jeg kødde ikke. Er det en ting jeg virkelig ikke kan i dette spillet her, så er jeg faktisk sniper. Nei, jeg er så elendig med sniper. Så ikke være ærlig på gang. Den er stygg, ass. Den er stygg, ass. Jeg må heal opp, da. Sorry, kompis. Jeg må heal opp. La han komme inn. La han komme inn, Fredrik. La han komme inn. La han komme inn. La han komme inn. La han komme inn. La han komme inn nå. Han skal få heal opp. Men når han er inn, så er han min. Åh, forlåt. Jeg stalker. Jeg er så stalker på sniper. Hvorfor har jeg sniper? Dumt, tror jeg. Helt annet, tror jeg. Sorry. Her ble jeg megatjeneste, kompis. Tusen hjertelig. Vi får se, nå skal vi videre. Vi skal heldigvis ikke gå langt unge den her. Men hvor vil vi ha denne luringen med rocketen, da? Nei, det var sikkert ingen. Sikkert ikke vits. Sikkert ingen som bryr seg. Jeg kjører på. Jeg må inn. Jeg må inn i zonen. Altså, det har ingenting med at jeg på en måte er redd av zonen, for det er jeg ikke. Skal vi se, kan jeg få lov til å lande ett hit i alle fall? Vær sånn at ett hit, please da. Please da. Jeg har vært så hyggelig om jeg får lande ett hit i alle fall. Da skal vi se. Nei. Prøv igjen, prøv igjen, prøv igjen. Nope. Ann har den der, ok. Den er rei. Ett hit i tapp, vær snill, please. En sånn, litt sånn, plasse på såret hit, liksom. Jeg brenner sjanser. Jeg har lyst til å ha med den luringen her som har den her crossbowen. Åh, kom igjen, please da. Ok, hvis ikke du vil bli med, så blir du med, kompis. Er det, please? Vær sånn at den traff meg, vet du. Mhm. Jeg dør ikke på den der, ass. Jeg dør ikke på den der. Jeg traff meg først, liksom. Jeg traff meg først. Da døde jeg på den der. Prøv å spille litt med aggressivt da, for nå har vi heavyen. Veldig, veldig greit. Så kan jeg ta og bruke den i stedet for. Den var heller ikke min. Nei. Skulle kanskje bare lage meg egentlig... ja, det skulle jeg kanskje gjort, Fredrik. Jeg skulle kanskje gjort det i stedet for. Ok, nå begynner vi å snakke her. 8 spillere igjen, så ikke kan jeg for så vidt egentlig løsning stor. Nå har jeg noe snapper. Skal bare se om det er noe loot her. Ikke at jeg trenger det, men det kan man gøtte bare få med seg det siste. Skal vi se, her er lunsjbær for eksempel. Det er veldig gøtt å få med seg. Litt annet mer minis. Aha. Legendarisk, sånn som det der. Deilig, ass. Nydelig, nydelig. Og så har vi den sniperen, den her. Den har jeg ikke bruk for egentlig, sånn at jeg bare pusher uansett. Nå får jeg sånn at jeg pusher som bare det, uansett. Så var det spillet på toppen her. Nok så greit. En til venstre her, og en rett foran meg. Da er det 3 spillere i hvert fall. Jeg vet ikke hvor de andre 4. Åh, jeg ser liksom tippen av hodet. Jeg ser liksom tippen av hodet. Kjør tippen av hodet. Jeg ser tippen av hodet. Det var jævlig synd. Noe sier meg at jeg ikke kan være her, egentlig. Vi har folk over alt, så er det så mye greia. Det er ikke noe vits, på en måte. Skal vi se? Ja da. Jeg har veldig litt vision. Det jeg planer om å gjøre nå er egentlig å ta og bruke lunsjpadden, siden at jeg ser liksom at jeg har på en måte ikke så veldig mer mulighet, så jeg bare tar og gjør sånn her. Hoppe opp. Ikke på high ground. Åh, det var vondt gjort. Det var vondt. Det var vondt. Det var vondt. Eller jeg var kanskje ikke så veldig dumt i den. Vi tar den. Greit. Drit den der. Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå.
Har du følelse på at du skal langt her, ass? Nydelig, nydelig, nydelig. Forlå alle meg, forlå alle meg. Yes! Woo! Han er også noe, men. Vi fikk sikre oss viktigere i uralen, da. Deilig, ass. Deilig. Jeg digger det. Digger det. Fy flate for en intensiv endgame, ass. Men jeg virkelig, virkelig digger det. Skal jeg gjerne kunne se reloadet han var litt her i kortet her. Jeg fikk liksom ikke akkurat tid til å reloade, men det var dritartig. Jeg håper virkelig at du digger videoen her. Hvis du gjorde det, så gjerne legger jeg en stor tommel opp. Gjerne legger en kommentar i kommentarfeltet. Og ta gjerne og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det. Jeg sier det igjen, som jeg sa på starten av videoen. YouTube er fulltidsjobben min. Jeg har nå også en giveaway på dette PlayStation Store-gavekortet på 200 kroner. Bruk North Window i iShoppen, så er du med i trekninga på å vinne det. Kommenter under i kommentarfeltet på at nå bruker jeg koden, og legger igjen en like på videoen her. Ok, ha det godt da.